Da skal vi fortsette å ta oversikten på kapittel 6, og det jeg skal gjøre nå, det å fortsette å skrive her nå en oversikt som ikke står i kompendiet, slik at det viktig at dere, hvis dere vil skrive, så skriver dere fortsatt på en egen notatblokk ved siden av, for det ikke plass. Men før vi starter det, så skal vi skrive inn følgende ting her nå, så alle slår på side 352 først, for det vi gjør her altså, som vi skrev i stad, 95% konfidensintervall. Og grunnen til det at vi har alfa lik 0,05. Og da ser vi her nå. Her har vi konfidensintervall for hva for noe? Jo, for myen som tyngdepunktet. Kan alle skrive det? Tyngdepunkt. Tyngdepunktet der nå. Så myen på en måte best guess. Jo, det var 0,8967 som var den effekten mest typiske, eller tyngdepunktet til effekten på medisin. Så det kan vi skrive der nå, og så skriver vi i tillegg her nå, skal vi skrive det inn her, at my hatt av y1, skal fortsette å skrive på tavla slik at dere ser det, det da at y lik effekt, bare følg med nå først uten å skrive noe, effekt av medisin på tilfeldig valgt pasient. Og så ser vi realiseringen. Nemlig my hatt av y1, y2, prikk opp til y100. Det var liksom som y bar, som var 0,8867, var det ikke det? Eller var det 89,67? Se notatene mine. 89,67 var det. Der. Og da skriver vi det inn her nå, at my hatt av y prikk opp til y100 er lik det samme som y-snitt, gjennomsnitt, som vi fant, og det var 0,89 skal det være. Hvordan er det du visker her? Kanskje sånn. Yes. Jeg er litt stolt. 89,67. Med andre ord, se på det her, folkens. At vi innenfor dette intervallet som er 0,8886 og 0,9048 95% sikkert. Og snittet ligger innenfor der, ser dere. Så snittet på 89,67, det ligger også innenfor det eksakte intervallet her nå. Så gjennomsnittet et sted inn i intervallet, og så har vi litt på hver side. Det konfidensintervallet. Mens snittet et sted i midten, og også et sted i midten med 95% sannsynlighet, også den sanne effekten. Så den sanne effekten nok ikke 89,67, men det ikke så langt unna heller, mest sannsynlig. Og det ligger innenfor det intervallet der, med 95% sannsynlighet. Neste. Konfidensintervallet for sigma, det et mål på hva for noe? Hva sigma et mål på? Det ene, myen var et mål på tyngdepunkt. Hva sigma et mål på? Standardavvik. Hva det et mål på? Spredning, ja. Det et mål på spredning eller usikkerhet. Stor sigma, stor usikkerhet. Så ser på usikkerhet. Det kan vi skrive her nå. Usikkerhet. Det betyr at det kan jo være sånn at hvis det en medisin som har veldig god effekt på noen, men nesten ikke effekt på andre, da det stor usikkerhet. Men hvis det hadde vært en medisin der så å si alle sammen blir frisk, og at det har alle pasientene har det god effekt på, da det liten usikkerhet. Så det vi mener med usikkerhetsspredning, sånn er det, la oss se for eksempel på kreft. Kreft er at noen krefttyper på noen personer kan ha veldig god effekt, og du faktisk blir frisk, og du lever et normalt liv. Mens andre personer som kanskje har samme type kreft, der medisinen ikke fungerer, så dør du bare kanskje etter bare kort tid. Altså, det stor forskjell fra person til person om en medisin har effekt eller ikke. Og hvis det sånn stor forskjell fra person til person om en medisin har effekt eller ikke, så det stor usikkerhet. Det stor spredning.
Men det selvfølgelig forskerne prøver å finne, det en medisin som fungerer skikkelig godt på alle pasienter. Og hvis de hadde greid det, da hadde de funnet en medisin som var stor my, for eksempel mylik 98, og veldig liten sigma. Veldig liten sigma, for det usikkerheten da veldig liten, fordi at så å si alle blir friske. Så sånne typer medisiner har de selvfølgelig prøvd å finne, med stor my, så nære en som mulig, og så liten sigma som mulig, fordi at du har så liten usikkerhet, det betyr at mer eller mindre alle blir friske. Så sigma et mål på spredninga, og vi prøver å finne ut den. Og en også husker realiseringa, da sa vi her at sigma hatt av y1, y2, yn, det var lik, estimat for for sy, og dere skal få slippe å slå på den, for jeg har gjort det tidligere. Det var 0,0413, tror jeg det var. Vi skal slå det opp etterpå for sikkerhets skyld, men jeg tror det var sånn. Så det kan vi skrive inn her. Alle sammen slå opp da her nå og skriv. Sigma av hatt, det skriver vi her, parentes y1, prikk, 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 opp til yn, lik det vi kaller lille s da, y for dette er tall, som lik 0,0413. Så usikkerheten det tallet der. Og så kan vi spørre, ja, vi sikre? Og den her jo ukjent. Altså, my er lik sanne. Så, sanne verdi. Og sigma er lik sanne verdi. Men hvor sikker vi på at dette den riktige verdien? Hvor sikker vi på det? Jo, vi så sikre at vi 95% sikre på at her, altså 95. 95% for alfan 0,05. Vi 95% sikre på at den mellom 0,365 og 0,846. Vi 95% sikre på at den ligger i det intervallet. Så vi ikke sikre på at dette den sanne verdien på usikkerheten. Det vi ikke sikre på. Men det vi kan si at det med 95% sikkerhet innenfor dette intervallet. Så spredninga til effekten av medisin på en tilfellig valgt pasient, det estimerer vi til å være dette tallet. Og da vil en bekymret pasient si, ja, hvor sikker på du at, at det her et mål, riktig tall for spredninga? Ja, da sier vi da at ja, vi 95% sikre på at det spredningstallet der, 0,0413, ligger innenfor dette intervallet. Det vi 95% sikre på. Vi kan ikke si noe mer enn at vi så sikre for å være innenfor et sånt intervall. Vi kan ikke si mer enn det. Men vi blir sikrere og sikrere jo flere forsøk vi har. Vi blir sikrere og sikrere jo flere pasienter vi har prøvd medisinen på. Da vil jeg gå gjennom litt på tavla teori. Og da tar vi en minipause, og så kan dere etterpå skrive av det som i tavla, for den oversikten nå står ikke i kompendiet. Minipause fra nå. Før vi går videre, dere ser her at empirisk standardavvik var 0,0413. Det var det vi sa her nå. Sy er 0,0413, så da stemmer det av det vi gjorde tidligere i kompendiet. Så da har vi det. Da har vi en oversikten her nå. Og nå skal jeg nå se på konfidensintervallet for my. Og vi vet jo at estimatet for det 0,8967. Og nå ser vi da her nå i første omgang for n er lik stor, altså det vi kaller asymptotisk konfidensintervall, som er da typisk større enn 30. Det er stor. Da sier vi det at sannsynligheten for at my skal være ligge mellom et eller annet her nå, så vil vi si upper bound, for my med n antall pasienter, skal være mindre eller lik det vi kaller lower bound, for my,
av n. Så det står i kompendiet da, likevel, men vi prøver å gi det på en litt forenklet måte og litt mer oversikt. Og da sier vi at vi ønsker å finne et intervall som er det vi kaller lower bound, og vi skal finne upper bound, slik at sannsynligheten for at myen ligger mellom der, er sannsynlighet 1 minus alfa, og hvis alfa er 0,05, så blir det her altså 0,95 da. Så det blir et 95% konfidensintervall. Så vi bruker det stort sett, for å gjøre det enkelt for oss. Så hvis denne skal da være 95, hva må da UB bli? Og hva må da LB bli? For mye. Og for mye, derfor så har vi tatt den myen der nå for å indikere det er upper og lower bound for hva for noe? Jo, for mye. Og da har vi satt N her nå for det at vi må fortelle da hvor mange forsøk er det vi har gjort. Og så da gjør vi faktisk bare det her. Vi sier bare algebra. Her nå, det er matematikk. Algebra, da gjør vi litt regning, og det har vi gjort litt regning nå i kompendiet, her nå. Så gjør vi litt sånn som dette her, og det hopper vi over da, for vi skal gå gjennom det litt i øvingstimen etterpå. Hopper over det her, og så gjør vi litt regning. Hopper vi litt over, og så løser vi det her. Og så får vi dette som svar. Så etter litt frem og tilbake, så får vi at intervallet lower bound for mye av n, og upper bound for mye av n, det er lik. Gjennomsnittet av y minus kvartilen, så det er tabelloppslag, 1 minus alfa halve, delt på kvadratrota av n, ganger sy, komma, y bar minus z alfa halve, delt på, kvadratrot av n ganger sy. Da har vi funnet her og satt to strekk under svaret. Så da ser vi hva som bestemmer dette her. Dette er det vi kan si er bestemmelsesligninger. Vi bestemmer oss for å ha et konfidensintervall på 95%. Så gitt at vi bestemmer oss for at vi skal ha 95% sikkerhet for at den myen vår ligger innenfor. Den sanne myen, effekten av medisin, skal ligge innenfor. Vi vil ha en sikkerhet på 95% at vi er innenfor. Hvor stort blir intervallet da? Nemlig finn, lower bound og upper bound. Litt algebra, så får vi at dette er svaret. Det er bokstavsvaret. Så tar vi realiseringen, tall.